Margrethe, da vi jobbet med forarbeiderprosjekter, så sa du noe som jeg beit meg merke I, for du sa at det umulig å avverge det første overgrepet. Mm. Hva mente du med det? Jeg tror man glemmer at, at en overgriper gjør alt han eller hun kan for å bli likt. Ikke bare av barnet, men også omgivelsene rundt. Og ofte at barnet glad I overgriperen. Ofte så kjenner de den jo, denne overgriperen, enten det en mann eller en kvinne. Eller, og, og så vil jo overgriperen lokke, lure og manipulere, true barnet til å delta I seksuelle leker. Og så går det fra vanlig berøring til seksuell berøring. Og første gangen så kanskje ikke overgrepet veldig vondt og smertefullt. Det bare en overgrep som bare prøver litt, toucher litt kanskje borti. Eller passer på at det liksom, litt sånn, kanskje litt spennende og litt sånn, kanskje til og med litt godt. Men det skjer ganske fort. Og så venter overgriperen på at barnet kanskje sier noe til mammaen sin eller pappaen sin hvis det en andre utenfor familien. Da. Og da kan overgriperen si, nei, dette må jo være misforståelse. Hallo, altså, hva det som har skjedd? Og, sånn. Og hvis barnet ikke sier noe, så kan vedkommende da prøve seg på nytt en gang til. Og da har det allerede skjedd ett overgrep, og det det første. Og hvis barnet da har noen som hører på seg, så sier man, det var litt rart, pappa, det som skjedde når tante eller onkel var hos meg siste gang, eller mormor eller bestefar var der, og så skjedde, så gjorde han noe med tissen min, eller jeg måtte ta på tissen hans eller hennes. Og da skal en voksen si, å, fortell, det vil jeg høre mer om. For det noen voksne da gjør, så det for noe tull hva du snakker om, det har jo ikke skjedd. Han gjør ikke sånn, hun gjør ikke sånn. Så vi må alltid tenke på, hva sier barnet til meg, hva prøver barnet å fortelle? Og så neste overgrep da, hvis overgriperen bare finner ut at dette skal jeg fortsette med, så vil jo overgriperen si at det, hvis barnet har fortalt til en voksen, så vil jo barnet si at det, du fortalte til den voksne at jeg har tatt deg på tissen. Hvis du forteller det igjen, så kommer hunden din til å dø. Og for en unge så det... Og det jo det verste som kan skje, eller at mamma dør, eller at de må flytte, eller pappa kommer til å dø, eller så kommer de med trusler. Og du sa jo også at av og til så jo... Eller veldig ofte så jo overgriperen en person som barnet glad I, så da kan det... Ja, da kommer de I fengsel, eller... Ja, ja. Og så vil jo ikke barnet at hunden skal dø. Og, så da begynner, ofte den voksne å manipulere barnet. Noen kan kanskje slutte å begå overgrep, da, for at da kanskje barnet møter en voksen som sier, hva det barnet mitt har fortalt at du har drevet og tatt dem på tissen? Hva det for, slutt med det, det gjør du ikke mer. Og så trekker kanskje overgriperen seg tilbake. Eller det en overgriper som begynner da med trusler I stedet for. Så vi må også snakke med barn om trusler. Ikke bare det at ikke alle voksne snille, men også snakke med dem om trusler. At det må vi for det prosjektet her, det sier at vi skal bruke positiv seksualitet som et verktøy mot incest og seksuelle overgrep. Ja. Og for mange så kan det høres litt merkelig ut, fordi at incest og seksuelle overgrep noe av det verste som kan skje med et barn. Og så skal du begynne å rote positiv seksualitet inn I det. Fortell litt om det. Ja, altså det lett å forstå at folk lurer, for nå om dagen så det sånn at mange synes det lettere å snakke om seksuelle overgrep, og ikke snakke om seksualitet og sånn I det hele tatt. Og det jeg synes, mener det viktig, altså I den der, man kan kalle det seksualitetkappen, eller potta alt det på siden som dette ligger I, så må vi snakke om følelser, en god følelse, gode følelser og vonde følelser, gode og vonde hemmeligheter, gode og vonde berøringer, og så må barnet få lov til å se tisse, bæsje og promp. Barnet kan godt bruke ord på kjønnsorganene som kanskje vi voksne ikke liker, som fitte og kuk og sånn, vi må I hvert fall vende oss til å høre det. Og vi må la barn få lov til å ta på tissen sin og se at når du tar på tissen sin, så kan det godt være for deg selv. At barn leker med hverandre og undersøker hverandre og ser på rumpa til hverandre og sånn. At du kan si at nå trenger ikke leke den leken, for nå skal vi spise for eksempel. Og, nå snakker vi om de minste barna som barnehagealder da. Fordi at hvis barn ikke får lov til å snakke om tissen, ikke lov til å løpe naken, ikke får lov til å berøre tissen sin, uten at en voksen går helt I harnisk og sier, det du gjør for noe? Eller, nå må du slutte, ikke gjør dette her, og bare få negative tilbakemeldinger hver gang du sier tiss og promp og bæsj, til og med bare, så vil jo barnet skjønne at det er tabu å snakke om tissen.
det er tabu å snakke om rumpa. Så hvis alt ting som har med tiss og rumpa og bæsj og det med at de leker med hverandre og tar på tissen sin eller tar på tissen til nabojenta eller nabogutten, og hvis det blir oppfattet som negativt og de får en korreks på det, så vil det bli vanskelig for barn å finne noen å si fra til om det som skjer mot deres kjønnsorgan da. For at hvis ikke noen i omgivelsen kan snakke om kjønnsorgan og snakke om følelser rundt det med å ha kjærester og det å være forelsket, eller sende i gode følelser og dårlige følelser, så vil jo ikke barnet finne noen å snakke med dette om. Så hvis ikke den voksne kan ha et naturlig forhold til hele kroppen, og lære barn også navn på kjønnsorganene, og bryst og rygg og rumpe, og nese og drøvel og tenner, så vil jo ikke det være så lett for barn å finne noen ord og fortelle om de utsettes for seksuelle overgrep. En av de, jeg tror kanskje den største myten som finnes når det gjelder det her med seksuelle overgrep på barn, det at du ser det i liksom politiske debatter, at overgriperen blir sånn demonisert og et troll og skummel og sånn. Men virkeligheten er vel det at de aller fleste overgripere i en sånn sammenheng er en storebror, en onkel, eller en mor, altså mennesker som rett og slett ikke er noen monster, men som står veldig, som står barnet veldig nært. Ja, og det er jo ofte at barnet er glad i overgriperen, og er det enda å gi dere på om at alt skal bli som før igjen. Så på en måte så kan du tenke at den som går overgrep er, når en overgriper tenker jo ikke at den overgriper, når en er slem, eller vanligvis er en snill, når det er andre mennesker til stede, så er de ofte snille. Men jeg tenker vi må slutte å se hvem er vi må vite syken til overgriperen og hvordan dette kan skje, men jeg er egentlig glad for at folk ikke skjønner at det kan være mulig å begå seksuelle overgrep mot barn. Det er det beste som finnes egentlig, at vi skjønner det. De fleste av oss skjønner ikke, og det trenger vi ikke skjønne heller. Men vi klarer vel egentlig ikke å ta det innover sånn. Vi tenker på vårt eget barn, eller onkelunge, eller at hvem i svarte kan gjøre noe sånt? Ja. Men kan du snakke litt, hvem er det som kan gjøre sånt? Ja, men det er det jeg vil bort ifra da. For at jeg kan godt si at overgriperne har traumer som ikke de har klart å bearbeide. Det er kanskje problemer i forhold til relasjoner. Vet ikke om noen har vært glad i de, og opplevd ting som de ikke har klart å bearbeide. Så det er mange sånne karakteristikker, eller det vi vet om psyken. Men jeg har lyst til å snu det litt, for jeg tenker at det viktigste er ikke, vi trenger ikke å forstå overgriperen, vi kan tenke at vi kan høre på barnet, hva det barnet forteller om de personene de møter. Vi må tillate at barn også kan snakke stygt om noen. Vi må tillate at barn sier at jeg har ikke lyst til å gå dit, og så sier vi jo, det må du, det skal du, for nå skal mamma og pappa på kino, da må du være sammen med, eller ja, men den er ikke snill. Jo, det er det. Altså, sånn, vi må begynne å lytte. Hva er det barnet prøver å fortelle oss? For det er jo mange barn som forteller om at de har vært utsatt for seksuelle overgrep, uten at de har lært noe om seksuelle overgrep til og med. Altså, de har lært hvordan kanskje barn blir til. De vet at babyene ligger inne i livmoren. Vet at man kan vaske tissen sin, og så er det man kan vaske tissen sin selv, eller at mamma og pappa kan vaske tissen sin, og så er det tissen deres. Og så plutselig så får de vite at de må slikke på tissen til tante. Og da skjønner jeg at det er ikke sånn jeg gjør med pappa. Jeg slikker ikke på tissen til pappa eller mamma, hvorfor skal jeg slikke på tissen til tante? Og da kan man si at jeg måtte slikke på tissen til tante, hvorfor skal jeg slikke på tissen til tante? Jeg slikker ikke på tissen til dere. Altså, for så vi lærer jo barn de riktige tingene, de positive tingene med kropp og det å være et lite barn da, og det å være menneske. Og også snakke om ting som er mellom navlen og knærne innimellom. Og så helt enkelt, jeg har lyst til å beskrive denne situasjonen som jeg noen ganger trekker frem. Det var en liten jente som satt på fanget til moren sin som var 4 år. Og moren hadde fortalt flere ganger om hvordan barn ble til, og snakket om kroppen, og de hadde navn på kjønnsorganene, og livmor og alt. Og så sitter dette lille barnet på fanget til moren sin, og så spør mamma, kan livmoren min gå i stykker så jeg ikke kan få barn, når pappa putter fingeren inn i tissen min? Dette var jo et kompetent barn. Moren fortalte hun hadde aldri snakket om seksuelle overgrep med det barnet. Og så opplevde hun at barn kanskje blir lært om hvordan barn blir til, og så sier barnet at jeg vil inn i magen til mamma igjen. Åh, vil du inn i magen til mammaen din igjen? Hva er grunnen til det da? Jo, for da vil jeg komme ut og bli født et sted hvor pappa ikke er.
Åh, så vi født et sted som pappa ikke er, fortell. Vi må, i stedet for å si, man kan godt kutte barn ganske fort og si, ja, men det går jo ikke an, vet du. Så vi må lytte, hva er det barna forteller oss? Barna prøver å fortelle oss det. Og så er det dessverre, ikke dessverre, men vi vet jo det, det er jo gjort en undersøkelse for noen år tilbake, hvor ganske mange bruker, synes jeg, på en litt gal måte, at de sier at ja, barn bruker 17 år på å fortelle om at de har vært utsatt for overgrep. Men barna har prøvd. Altså, de viser signaler på at noe er gærent. Men så hører ikke de voksne. Og da slutter de selvfølgelig å snakke. Altså, jeg har jo opplevd at barn har fortalt både til helsesykepleier og til lærer, og de blir ikke trodd fordi at det, kanskje helsesykepleier eller lærer kjenner vedkommende som barna forteller om overgrep fra, og barnet blir fortalt at de lyver. Og det er klart, da forteller jo ikke barnet det igjen. Da tar det jo tid da. Men det betyr ikke at barnet kan jo fortsette å skjære seg. Barnet kan få angstanfall. Så de viser jo med kroppen sin at noe er gærent. Det er jo ikke sånn at hvis barn har prøvd å fortelle en gang, så slutter å fortelle og slutter å vise signal på at noe er gærent. For det er et eller annet som ikke stemmer. Så vi må alltid være åpne for barn og si at hvis det er noe, hvis du, er det noe som gjør noe mot deg som ingen andre gjør, så fortell det, for at du må fortelle det for at vi skal kunne hjelpe deg. Så, men er det ikke også her snakk om å kunne tørre å se at det er noe som er gærlig? At du tør på en måte å se at det er noe gærent med den naboungen, eller... I det prosjektet her så jobber vi jo da med opp mot barnehagelærere, at du som barnehagelærer sier at det er noe som er feil her. Hva er det? Og så må du begynne å utforske det. Ja. I stedet for å tenke at ja, det er sikkert ikke noe gærlig. For det er jo også en slags beskyttelse, er det ikke det? Jo, ofte så tenker man hvis foreldrene nettopp er skilt, om det er sikkert for at foreldrene er skilt, eller bestemoren er syk, eller hunden er nettopp død, eller så prøver man å legge det på andre ting. Men man kan spørre barnet etter hva. Når jeg ser på deg, så er jeg litt så bekymret for deg. Jeg ser at ikke du har det noe bra. Hvordan er det å være deg? For å spørre et barn i barnehage, har du det bra? Altså, så sier du ja. Fordi, altså, hva betyr det å ha det bra? Men spørre, hvordan er det å være deg? Hvordan er det å være deg? Fortell. Og så dette barnet prøver jo å si noe kanskje, så sier jeg blir litt bekymret for deg, jeg ser at ikke du har det så bra, og du har jo så mye vondt i hodet, og det er ikke uvanlig at barn som har så mye vondt i hodet som deg, tenker på ting som de synes er vanskelig. Og det er ikke uvanlig at barn som er sånn som deg, kanskje gråter mye, eller de har mye vondt i magen, eller de har vondt i hodet, altså, og har signaler på at det er et eller annet som ikke stemmer, da, det som har gjort at jeg er bekymret. Så da vil jeg si at jeg er litt bekymret for deg, og si det til barnet. Hvordan er det å være deg egentlig? Jeg tenker på, og lurer på, det er noe som du tenker på som du synes er vanskelig. Men her snakker vi om voksne som har ansvar for små barn. Ja, men eller kanskje, ja. Jo, og så hører vi at helsepersonell har problemer med å snakke med eldre eller voksne, fordi at de er redde for å bli på en måte møtt av sin egen seksualitet. Kan det også skje med altså folk som jobber i barnehage, at man tar ikke opp det temaet fordi at man er litt på gyngende grunn eller har noen utfordringer på det området selv? Jeg tror veldig ofte at mange er litt redde for, gud, hva kommer de andre ansatte til å si, eller hva sier foreldrene hvis jeg har begynt å snakke med barnet deres? Hva sier foreldrene, hva sier de andre hvis jeg begynner å være opptatt av å snakke om hvordan barn blir til og la barn få lære navn på kjønnsorganer og kroppen utenom ansikt og hals og fingertupper? Så hva sier de andre? Så det er jo kjempeviktig at man har dette som et tema. Og min store kjepphest i mange år har vært, hva lærte at alle voksne, vi voksne som kjenner barn, er sammen med barn, og som snakker om seksualitet, spør, hva lærte jeg når jeg var liten? Hva lærte jeg om seksualitet? Har det jeg lærte som barn bidratt til at jeg har fått et trygt og godt forhold til kroppen min og seksualiteten min? Og jeg spør om det alltid når jeg underviser. Og det er veldig sjelden at noen rekker opp hånden og sier, jeg har lært det. Noen har det, og de er kjempeglad for det. At de kunne snakke om det hjemme i familien sin, eller de kunne snakke med dem, en tante eller en onkel eller noen andre i familien når de var små. Eller at de kan huske at de hadde det som tema i barnehage eller på skole. For jeg tror at når ikke vi har snakket om det, vi er ikke vant til å snakke om det. Og samfunnet er jo så gjennomsyret av seksualitet på alle mulige slags TV-kanaler. Som gjør jo det at samfunnet er ganske sånn pornofisert og ganske seksualisert. Da.
Så det kanskje viktigere enn noen gang å snakke med barn om, dine, om seksualitet, for eksempel. Men for det er en av motargumentene, eller en av argumentene for å være skeptisk til det her med å bringe seksualiteten inn i barnehagen, er jo det at det blir en slags seksualisering av barn, eller at du lærer barn om sex så tidlig at de gjør ting de kanskje ikke skulle gjort før de ble litt eldre. Hva tenker du da? Jeg tenker helt motsatt, ja, for det er barns seksualitet, det er ikke voksen seksualitet. Barn står ikke og ser på hverandre og sier, du er skikkelig deilig da. Barn står ikke sånn. De ler og fniser, så det er også en viktig del av det barns lek, når de ser på rumpa til hverandre, eller tar på tisen til hverandre, at det er jo en lek. De undersøker og nysgjerrer og ler og tuller og tøyser. Og det er klart at det er ikke, barn skal ikke tvinge andre til å være med i den leken. Og vi vet at barn som kan om seksualitet, de debuterer senere seksuelt når de blir større. De ligger ikke sjeldent med hverandre, men de bruker til og med kondom. Og barn som kan om seksualitet, de sier ifra tidligere om seksuelle overgrep. Og de blir ikke så opptatt av porno. Halvparten av norske barn på 13 år har sett porno, og porno er ikke laget for barn. Så barn blir også, og pornografi også vil jo påvirke barn. Når de ser på porno, det påvirker alle som ser på porno, enten de liker å se på porno eller ikke, så blir man jo påvirket av det. Og en 12-13-åring som ikke har noen kunnskap fra før, eller vil jo også påvirkes av det. Og kanskje bli opphengt i det, hvis ikke de har noen voksne gode relasjoner som de kan snakke med om seksualitet. Mm. Så den seksualiteten som presenteres for eksempel på Sex on the Beach og Paradise Hotel, det er jo ikke en sånn seksualitet som vi ønsker at våre egne barn, eller ønsker at det blir underholdning for tre generasjoner som sitter og ser på. Men det er jo ikke en seksualitet som er intim og nær, og hvor det viktigste i en seksualitet mellom mennesker er å nyte, ikke å prestere. Den blir så tingliggjort gjennom det vi ser, og da tenker jeg at det er kjempeviktig at vi demmer opp mot den pornografien som barna blir eksponert for da, i tidlig alder. Og da har du, når du har skrevet om det her i det prosjektet, så snakker du om gode og trygge voksne. Hva er en trygg voksen i denne sammenhengen? I denne sammenhengen så tenker jeg at en trygg voksen er en person som har et trygt og godt forhold til seg selv og kroppen sin, og som kan snakke om seksualitet og klitoris og onani og runking uten at det blir svett i hendene en gang, liksom. Og at man gjør dette for å ivareta barnet, ikke for å presse noe på barnet. For vi vet at barn blir ikke, altså de begynner ikke å ligge mellom det, selv om de lærer hvordan barn blir til. Barn trenger å få vite det. Og så tenkte jeg, det er fantastisk at en eggcelle og en sædcelle kan føre til at vi sitter her. Og så skal vi ikke si det til barn. Vi må ikke seksualisere det, vi skal ikke overseksualisere det vi forteller. Men det er jo, sånn er det bare. Naturvitenskap, rett og slett. Ja, altså, det er sånn. Og da, hvis barn ikke lærer dette her, så vil de jo søke, de vil jo lure. Noen lurer ikke. Og så er det noen som sier at vi må vente til barn spør. Det er ikke alle barn som spør, det er ikke alle barn som bryr seg så veldig mye om det. Tenker så mye over det. Men det vi i hvert fall vet, at de begynner ikke å ligge med hverandre, men vi kan risikere at de får et trygt og godt forhold til kroppen sin og seksualiteten sin, og vi kan risikere at de sier fra tidligere om seksuelle overgrep. Hvis vi, rundt barnet som har en trygt og godt forhold til vår egen kropp og vår egen seksualitet, kan snakke med barn om blant annet dette, og selvfølgelig andre ting. For at i tillegg til det her ungene som da har trygge voksne rundt seg, så finnes det jo også barn som har utfordringer, som har litt problemer med grenser kanskje, og det vil jo også ikke nødvendigvis bare gå på roping og skriking, det vil kanskje også kunne gå inn på når det gjelder seksualitet. Ja, og så tenker jeg at det er jo vi voksne som skal passe på, for eksempel i en barnehage da. Så er det vi voksne som skal passe på at barna har det bra i barnehagen. Og så tenker jeg, det er viktig det du sier med dette med grenser, at jeg skal få lov til å bestemme selv hvem jeg skal klemme. Det skal jeg få bestemme når jeg er 4 år, og 3 år, og 2 år, og 6 år, og 40 år, for den saks skyld. Så skal jeg få bestemme hvem jeg vil ha klemme av. Men så vil det ikke være alle som respekterer at jeg ikke vil ha klem. Og da må jeg si fra til deg. Tore, vet du hva? Nå har den klemt meg, og jeg vil ikke ha klem. Kan du snakke med den? For da er jeg 6 år, og så må du snakke med deg og si at Margrethe vil ikke ha klem. Hun skal få bestemme selv når hun skulle ha klem. Så vi må jo hjelpe barna til å sette sånne grenser, hvis voksne ikke hører de grensene. Men vi må ikke innbille oss at barn stopper en overgriper. Altså, hvis en overgriper har bestemt seg for å begå overgrep mot en unge, så begår han eller hun overgrep mot en unge. Drit jo lang marsj om barnet sier nei. Jeg vet om altså, noen barn kan si det at ja, nå skal du slikke på tissen min. Nei, jeg vil ikke. Jeg får ikke lov av mamma. Har du sagt det til mamma? Så det er ganske kult da. Altså, barnet kan lyve seg på at de har fortalt det til mamma, for eksempel. Og det er kanskje et barn som er trygg.
som har snakket om det med tissen og sånn hjemme, og dette der, jeg vil ikke suge på tissen av, så det var rart at han spør om det. Men jeg vet at et barn har avverget det og sagt at jeg får ikke lov til mamma å sikte på tissen din. Hå, du fortalte det til mamma. Ja, det har jeg sagt til mamma. Så du kan si at... Men det er jo aldri barnets ansvar å sette grenser. Det er jo voksne som skal sette grenser. Og barn får lov til å bestemme over sin egen kropp at jeg vil ikke ha klem av deg, og nå vil jeg ha klem. Eller vi kan respektere grensene til hverandre når de er små. Men vi må ikke innbille oss at ved å hjelpe barn å lære å sette grenser, så lærer vi det å stoppe en overgriper. Vi må lære barn å fortelle hvis det skjer ting som de synes er vanskelig, og voksne ikke respekterer dem da. Men barn kan også misforstås. Jeg hørte en historie om en pappa som kom og hentet jentungen i barnehagen, og så sier jenta og pappa skal vi hjem og se på tissen. Da holdt jo faren på å besvime, og barnehagelæreren skjønte ikke helt hvordan hun skulle takle det. Men faren tok det der og da at hun er veldig opptatt på at vi skal dusje sammen, og at det er en sånn greie. Så da tok jo faren det der og da. Men det kan jo hende at ting blir sagt, og at det kanskje blir misforstått. Altså, har du noen råd til en barnehagelærer som tenker at, eller en ansatt i en barnehage, at oi, det der vet jeg ikke helt hva det betyr, hvordan skal jeg angripe det? Skal jeg spørre en kollega? Skal jeg snakke med sjefen? Skal jeg snakke med foreldrene? Eller skal jeg snakke med ungen? Altså, hvordan angripe en mistanke da? Ja, altså jeg ville nok sagt hvis jeg satt i den garderoben, nå er jeg så heldig at jeg er barnehagelærer også for lang tid tilbake. Altså hvis jeg satt og et barn sa det til en, pappa nå skal vi hjem og se på tissen, så ville jeg spurt, hva betyr det å se på tissen da? Hva betyr det for noe da? Ville jeg spurt. Og hvis ikke jeg hadde hatt det smarte svaret på en gang, så hadde jeg sagt, ok, ha det bra. Og så ville jeg sagt i morgen når barnet kom, du, i går når du gikk så sa du at dere skulle hjem og se på tissen, hva betyr det? Ikke lag storm i vannglas, vær så snill. Bruk tid. Skynd deg langsomt, sett på kaffen, ha is i magen, skynd deg langsomt, men jobb grundig. For hvis ikke det er noen ting til, hadde aldri vært noen bekymring for det barnet i det hele tatt, så er det jo ikke noen grunn til å ringe og lage en storm i vannglas og si babu, babu. For jeg tror kanskje at i noen tilfeller, så kan man kanskje handle litt for raskt, før man skjønner at dette var jo egentlig noe helt annet enn det jeg trodde med en gang. For at hvis man ikke har noe, og det kan også være slik at hvis man er bekymret for et barn, det er et eller annet med den ungen, og så hører en sånn bemerkning, så vil man kanskje spørre barnet i dag, hva betyr det? Så kan barnet kanskje si noe helt annet enn det, at det var en annen historie enn det faren fortalte, for eksempel. Men vi må bruke noen uker, og et barn som blir utsatt for seksuelle overgrep kanskje sier noe, Så må vi allikevel bruke litt tid på et barn som blir utsatt for seksuelle overgrep. Nå skal jeg si noe som veldig mange synes er helt grusomt å høre på. Et barn som blir utsatt for seksuelle overgrep tåler å bli utsatt for seksuelle overgrep noen uker til. Og i den tiden så skal vi som barnehagepersonell jobbe og observere barnet, og prøve å finne ut av hvordan har det barnet det egentlig. Vi ser hvordan barnet leker med andre barn, og hvordan er det når de møter andre foreldre, hvordan er det... Et barn som kanskje tar på tissen til andre pappa, det er jo litt spesielt, og det har vi kanskje ikke brydd oss om før, men nå bryr vi oss om det. Og hvordan leker dette barnet i samspill med andre? Så da vil du finne ut mer på de tre ukene til neste møte man har, for eksempel, og ha møter underveis og kartlegge litt det barnet. Da. For at hvis man, etter en sånn bemerkning, så vil det kanskje sannsynligvis ikke være noen ting, og hvis det skulle være noe, så er det ikke nok til eventuelt en sak heller, da. Så barnet vil ikke få noe hjelp uansett. Så man må ha is i magen. Man skal jo selvfølgelig ønske at barnet skal ha det godt. Men som sagt, skynd deg langsomt og ring til Statens Barnehus eller til barnevernet og si at vi har et barn som sånn og sånn og sånn. Og du kan ringe og diskutere saker anonymt. For her sitter jo du nå og gir råd om problematiske situasjoner eller mistanker. Og hele målet med prosjektet her er jo å løfte barnas seksualitet, eller positiv seksualitet, inn i utdannelsen til alle som jobber med barn. Hvorfor er det ikke gjort før? Altså, det er bare, når jeg tok barnehagelærerutdanningen i 1980, så hadde vi en hel dag med medisinstudenter fra Bergen som kom til Stord og snakket om seksualitet. Så det var ganske vanlig på 80-tallet. På 80-tallet så var det sånn at vi solte oss toppløse, vi voksne, ikke i barnehagen, men altså vi solte oss toppløse på strendene. Barn fikk lov til å leke doktorleker, og vi kalte det doktorleker den gangen, at de så på tissen til hverandre, og så
Og så banket de på døren og spør, alle med på denne leken? Ja, det var de også. Okay. Eller Lisa hadde ikke lyst til kanskje å Mustafa, så tok vi de ut. Og hvis barnet onanerte, så sa de, kan du gjøre noe der for deg selv? Tenk, gjør det i barnehagen. Eller, og hvis de... Og hvis det var vannspreder ute, så fikk barn lov å løpe naken. Altså, det var ikke noe, det var ganske vanlig på den tiden jeg var nyutdannet barnehagelærer. Da. Så dette har jo eskalert sånn at det blitt... Nå er det jo... Vi var jo nå i utdanningsnytt for ikke så lenge siden, så vet vi jo det at barn leker sjeldnere doktorleker, som vi kaller det, eller undersøker hverandre. Og jeg tenker nok at det har noe å si i forhold til dette her, at det har vært så mye snakk om seksuelle overgrep. Og det er bra det, altså. Jeg sier ikke at vi ikke skal snakke om det. Men vi, må ha, vi voksne som jobber med barn, vi må ha et positivt grunnsyn i forhold til seksualitet, da. Og til og med på bakgrunnen av det, så kan barn snakke. Men, men selvfølgelig skal de også lære om gode og vonde berøringer, gode og vonde hemmeligheter. Og hvis det, at de må tørre fortelle også hvis de opplever ting som ikke er ok med tissen eller rumpa eller munnen deres. Eller at de må gjøre noe med tissen eller munnen eller rumpa til andre som er større eller til voksne. Men det må jo gå sammen. Vi må være trygge til å kunne snakke om ja takk begge deler. Og den positive seksualiteten, da mener jeg at vi som er voksne som jobber med barn, vi har en plikt til å få et trygt og godt forhold til kroppen vår og seksualiteten vår. Og så vil vi også det, ved det så vil barn også få et trygt og godt forhold. Og da vil de også kunne tørre fortelle hvis de opplever ting som de synes er vanskelig. For at nå har vi jo snakket mye om barn og barns reaksjoner og så videre. Ja. Men det er jo hvordan står det til med seksualiteten til dem som jobber med barn? Hvor sunt forhold har de til det? Hvor mye vater har de, er de i sin forhold til sin egen seksualitet? Mm-hmm. Eller slit også vi voksne med å finne ut hvordan vi skal reagere overfor barn? Altså, en ting er at vi skal lære barn, men hvordan står det til med oss som skal jobbe med barn? Jeg tror veldig mange har et veldig sånn sunt og greit forhold til kropp og seksualitet. Det er litt avhengig av hva slags oppvekst det har hatt. Men det går jo an å ha en litt sånn klein oppvekst i forhold til seksualitet. Nå snakker jeg ikke om overgrep, men at man ikke har snakket så mye om det. Så kan man jo klare å tilpasse seg og lære litt, lese litt, finne ut av ting og få et trygt og godt forhold til kroppen sin og seksualiteten sin. Og jeg tenker at det er ikke det viktigste, eller det som kanskje er den største utfordringen mange steder, da, på små steder og sånn, at de er redde for at de skal bli stigmatisert, og særlig gutter som jobber i barnehage. At hvis de begynner å snakke om kropp og hvordan barn blir til, så er de redde for at de skal bli stigmatisert og bli sett på, er det noe gærent med han, liksom? Og så er det veldig mange av de ansatte, er også engstelige for, hva sier de andre ansatte? Hvis jeg begynner å snakke om det med kroppen og hvordan barn blir til og sånn, og hvis jeg sier at det er greit at de tar på tissen til hverandre eller leker med hverandre, så lurer de på hva de voksne sier, eller hva sier foreldrene. Så det er noe med å ha åpenhet rundt det, og kunnskap og informasjon om det. Så og er i barnehagen, så får de lov til å leke doktorlekene. Hvis de har lyst til å løpe nakne rundt omkring, så er det helt greit innimellom. Men vi passer på at ikke noe galt skal skje. Og av og til så tar de og kikker på hverandre, og kanskje undersøker tissen til hverandre, og det passer vi på at det ikke skal skje noe gærent. Mm. Helt avslutningsvis, hvis du skulle gi ett råd til en barnehagelærerstudent som skal inn og jobbe med barn, hva skulle det rådet være? Jeg vil lese boken min om barn og seksualitet, barna og seksualiteten, naturligvis. Og så forelesninger, og lese seg opp. Og jeg tenker også jenteboka og gutteboka er veldig gode bøker. Men jeg tenker også det materiellet som uke 6 har, så står det veldig mye bra der også, så man kan tilegne seg. Man trenger ikke ha det for det skal være første, andre, tredje, eller fjerde eller femte klasse. Men jeg tror også det materiellet som står der kan også lett brukes, man får det integrert i seg selv ved at man leser det som står på i uke 6. Og så kan man også bruke det sånn litt så små drypp også, som barnehageansatt. Da lar vi det være det siste ordet den gangen her. Og så er det bare å klikke seg rundt inne på siden og lære mer, og kanskje bli en god og trygg voksen når man skal jobbe med barn. Takk for at du hørte på.